Ok, det her ga meg ikke helt i går kveld. Men det som kunne vært kjekt ville jo være å legge inn noen enkle lyder, sånn at når du fyrer av så hører du det, og når den blir truffet så hører du det. Sånn at du ser det også. Og lyder legges til med en komponent som heter sound. Så hvis du tar en sånn sound, så kan du dra den inn i Canva, eller inn på mobilvisningen der, så kan vi kalle den der for shoot. Og så kan vi ta en til. Den kan vi kalle for Alien Dice. Så dem finner du også finner i de bildemappene som er på en måte lagt ved. Nå fikk jeg ikke helt den mappa jeg var ute etter. Så jeg må lete litt grann her. Så hvis vi tar Poly Kids og så lyd. Så på shoot så har vi den her lyden. Dobbeltklikk på den. Så den vil da bli lagt inn i shoot. Volumet kan vi forløpig sette 25 der på den. Så er det Alien Dice. Upload files. Du gjør det akkurat like den som for bildet. Invader killed. Og volume 25 på den også. Så. Så må vi gå inn i blokkene, og så må vi få det til å bli lyd akkurat når de tingene skjer. Dette er jo når man fyrer av denne raketten. Det er jo when pointer is down on canvas 1. Så da går vi på når shoot. Og jeg tror det er såpass enkelt som in shoot call play. Vi legger den ned der. Det er straks litt uoversiktlig. Så da vil den fyre av, så er det jo da, når laseren treffer aliens, så skal vi høre at alien dør, og det blir jo her. Siden vi har flere av de der aliensene som kan dø, vi har tre stykker, så kan vi lage oss en liten funksjon igjen. Og så kan vi dra den ut her, og ha den på en måte i lag med det her. Alien die sound, kan vi kalle den for. Og det var Alien Dice her borte. Call play. Og så må vi legge det inn på slutten av de her når aliensene blir borte. Og poengene øker, sant? Så da trykker jeg på functions. Og så Alien Dice sound. Putt den inn der. Og i de andre blokkene som er minimert her. Expand block. Og så Alien Die Sound. Der. Kollaps den der. Så ligger den siste her. Og på nytt igjen. Alien Die Sound. Bomma. Nå holder den inn i. Det vil jo gå for evig det der, så vi tar. Flytter den der litt grann ned. Så vi skal ha Alien Dice Sound, det kallet til funksjonen som spiller lyd. Kollaps den blokken der. Så når man gjentar ting så er det lurt å lage seg funksjoner for det som skal skje. Så får vi håpe at det her virker som det skal. Som vanlig så kan det jo ta litt tid før lyder blir lastet opp og ned og hit og dit. Samme som for bilder. Oi, sånn. Så det er fyrer av det. Så hører du den fine alien, og så hører du at han dør. Ok, det får være nok for i kveld. Håper du får det her til. Vi ses plutselig.